Hei, da står jeg og spegler meg i en flott bil her. Og den bilen, den ser slik ut når vi går litt lenger vekk. Og der står der grenda selvfølgelig. Og sånn ser den ut inni. Dette er altså grendabilen som vi har hatt i 2-3 år snart. Og den rusler og går på Kvinnherreveien er støtt og stadig. Og den er vi veldig glad i, og den er veldig god å kjøre. Men da vi kanskje må spørre dere om i dag, ikke bare kanskje, vi skal spørre dere om i dag, hva merke er da grendabilen her? Og da skal vi både ha bilmerke og navn på akkurat denne biltypen. Så da er altså spørsmålet, denne flotte bilen her, hva merke, bilnavn og type? Så sender du svaret inn til grenda, så er du med i trekning av to flakslodd.